Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Nå det 5 år siden jeg begynte med YouTube, så dette her blir en slags 5 års spesial. På disse 5 årene har jeg laget massevis av forskjellige fotballvideoer. Det har vært skudd, challenges, video med venner og fotballspillere og YouTuber og så videre. Så nå i denne videoen kommer jeg til å vise de beste målene og de beste øyeblikkene fra disse 5 årene på YouTube. Fordi 5 år er jo ganske mye, men jeg lover at jeg skal fortsette i mange flere år til. Men også en stor takk til dere, fordi dere gir meg motivasjon og inspirasjon til å fortsette med YouTube. Det er veldig gøy å lese kommentarene deres, og det gir meg veldig motivasjon til å fortsette. Altså 1700 abonnenter er ikke så mye, men det betyr veldig mye for meg. Vi starter med 2015, altså da jeg startet, juli. Det var ikke så veldig mange bra videoer jeg laget da, fordi det var jo på en måte starten. Og starten er jo alltid det vanskeligste, det å på en måte finne ut hva man har lyst til å lage og så videre. Jeg fikk også en veldig kul intro av en jeg gikk på skole med, den var jo utrolig kul. Og så lærte jeg også da etter hvert å sette inn musikk i videoene mine. Så altså 2015 var på en måte startåret. Jeg lagde ikke så mange videoer, fordi jeg hadde ikke så veldig mange ideer akkurat i starten, men det kom etter hvert. Nå skal vi rett til 2016, da lagde jeg mange flere videoer, og det ble litt bedre kvalitet også. Det var også da jeg satsa litt mer på frispark og litt å skyte hardt, så det kom etter hvert. De 2 første årene på YouTube var ganske stille, for da satsa jeg ikke så mye på det å få mange abonnenter og visninger og så videre. Skårte også et par veldig fine mål. Det må til. You know, that's how we do it. I 2017 så lagde jeg litt mer sånne challenges og litt mer underholdende videoer. Ikke bare skyting, men litt annet også. Fordi jeg hadde drevet ganske mye med bare skyting og så videre de 2 første årene.
Det var også i 2017 hvor jeg begynte å få mange, mange flere visninger og abonnenter, og så begynte jeg å få gode tilbakemeldinger på hva seerne ville se, og det satte jeg veldig stor pris på. Også det året jeg filmet med Mjøndalen, den første fotballklubben jeg har filmet med, det var Mjøndalen, og det var veldig kult, veldig gøy. Og så i 2018 hadde jeg ikke så mange skuddvideoer, det var mer challenges og så videre. Og jeg laget også video med stuntgodset. Det var jo veldig gøy. Og som alltid fikk jeg veldig mange mål. Det var også det året jeg filmet med Anders Solum for første gang. Det var jo utrolig gøy å få filme med han. Anders Solum, velkommen. Yes. Takk, takk. En ære å ha deg med på min kanal. Ja, det er spent. Ja. Og så i 2019 så vokste kanalen min enda mer. Jeg fikk ganske bra med visninger og abonnenter på starten, så det var jo en ganske bra start på året. Lagde også mye nytt som jeg ikke hadde prøvd før. Det må jo til. Det var også det året som jeg filmet med Farbror, en YouTuber som jeg ble kjent med på den tida. Med Farbror. Fingrish! Yes, i dag spiller du fotball. Yes, ass. Du er klar? Nei. Jo da. Du er ikke klar. Så jeg vil si at 2019 var kanskje et av de beste årene på YouTube til nå. Men 2020 er halvveis nå, og det har gått veldig, veldig bra så langt. Kanskje det er jeg som vinner? Det har vært helt utrolig. Jeg startet i 2020 med 770 abonnenter, og nå er jeg på 1700.
Og nå som 5 år har gått, så har jeg lært ganske mye, men jeg skal lære enda mer, og jeg skal lage masse bra videoer i fremtiden. Jeg har veldig mange bra planer. Ideene kommer hele tiden, og tips fra dere også, det er veldig bra. Det setter jeg veldig stor pris på. Så etter de 5 første årene sier jeg bare takk for følge. Takk så langt. Det kommer mange bra videoer i vente, og jeg skal holde på med YouTube i hvert fall et par år til. Jeg vet ikke hvor lenge, men jeg skal holde på så lenge jeg orker og har motivasjon. Så da håper jeg at dere likte videoen. Da er det bare å like, kommentere, abonnere, tips venner om kanalen, så klarer vi 2000 abonnenter snart, for da kommer det en slags giveaway spesial. Og så er det bare å følge meg på sosiale medier, og så ses vi da i neste video.